Leksjon 1. Det ruvende fontenefenomenet. Skyt sprayen deres over 200 fot høy. Besøkende kommer fra hele verden. En fontene som er så høy, blir en øyeblikkelig global attraksjon. Spectacle trekker turister og øker lokale virksomheter. Ingeniørarbeidet bak slike vannstråler er fascinerende. Kraftige pumper og presise dyser skaper den dramatiske buen. Høytrykkssystemer krever nøye sikkerhetsprotokoller. Sikkerhet inkluderer buffersoner og tydelig skilting for besøkende. Vindforhold kan endre sprayen og forårsake farer. Sanntidssensorer kan stoppe skjermen i sterk vind. Belysning og musikk følger ofte med slike fonteneshow. Synkroniserte systemer kombinerer vann, lys og lyd. Disse showene blir populære hendelser på sosiale medier. Virale klipp kan gi millioner av seere og potensielle besøkende. Økonomiske fordeler kan følge økt turisttrafikk. Hoteller, restauranter og butikker ser ofte betydelig vekst. Store folkemengder reiser spørsmål om publikumshåndtering. Myndighetene må planlegge transport, sanitær og politiarbeid. Miljøpåvirkning krever også nøye vurdering. Vanngjenvinning og energieffektivitet er viktige tiltak. Saltvannsspray kan korrodere nærliggende strukturer over tid. Beskyttelsesmaterialer og vedlikeholdsplaner forhindrer skade. Kulturell betydning kan påvirke valg av fontenedesign. Designere inkluderer ofte lokale motiver og historiske referanser. Ikoniske fontener kan bli symboler på borgerstolthet. Byer utnytter slike landemerker i merkevarebygging og reiselivskampanjer. Likevel kan det oppstå kontroverser om offentlige utgifter til briller. Kritikere kan hevde at midler bør prioritere skoler eller helsetjenester. Tilhengere hevder langsiktig økonomisk avkastning rettferdiggjør kostnadene. Transparente kostnads-nyttestudier kan informere offentlig debatt. Fellesskapsinnspill bør forme beslutninger om slike prosjekter. Offentlige konsultasjoner avslører preferanser og potensielle bekymringer. Tilgjengelighet for alle besøkende må være en designprioritet. Ramper, klare stier og sitteplasser imøtekommer ulike behov. Nattshow forlenger besøkstidene og sprer besøksbelastninger. Kveldsskjermer kan redusere overbelastning på dagtid og varmeeksponering. Støynivået må styres for å respektere lokale innbyggere. Lyddesign kan balansere skuespill med komfort i nabolaget. Teknologiske feil kan avbryte nøye tidsbestemte forestillinger. Redundante kontrollsystemer og dyktige operatører reduserer risikoen. Markedsføring av slike attraksjoner risikerer å skape urealistiske forventninger. Ærlige forhåndsvisninger og tydelig informasjon hjelper deg med å administrere besøkendes håp. Den sosiale mediehypen kan invitere påvirkere og sponsorer. Sponsing kan finansiere vedlikehold, men må forbli gjennomsiktig. Langsiktige vedlikeholdskostnader overrasker ofte kommunale budsjetter. Bærekraftige finansieringsplaner er avgjørende for fortsatt drift. Utdanningsprogrammer kan tilføre verdi for besøkende studenter. Guidede turer og utstillinger forklarer ingeniørfag og økologi. Fotografer og filmskapere søker ofte dramatiske bilder.
Utpekte utsiktspunkter bevarer sikkerhet og siktlinjer. Festivaler og spesielle arrangementer kan sentrere seg rundt fonteneshow. Spesiell programmering kan feire kulturelle høytider og temaer. Vannkvaliteten må overvåkes for å beskytte folkehelsen. Filtrerings- og behandlingssystemer opprettholder sikre forhold. Ekstreme værhendelser gir operasjonelle utfordringer. Beredskapsplaner bør adressere flom og stormer. Lokale dyrelivsinteraksjoner kan påvirke det omkringliggende habitatet. Tiltak kan forhindre skade på fugler og vannlevende arter. Lysvalg påvirker nattlige dyr og insekter. Miljøvennlig belysning reduserer økologisk forstyrrelse. Noen borgere kan se på slike prosjekter som forfengelighetsinvesteringer. Tydelig kommunikasjon om fordeler og kostnader bygger tillit. Arkitektonisk harmoni med skyline må vurderes. Forsiktig design integrerer fontenen i det urbane stoffet. Historiske bevaringsregler kan begrense designalternativer. Arbeid med kulturarvsorgan sikrer respektfull utvikling. Publikumsfinansiering har dukket opp for samfunnsledede prosjekter. Offentlig-private partnerskap finansierer også ambisiøse installasjoner. Regulatoriske godkjenninger krever ofte miljøkonsekvensvurderinger. Disse vurderingene tydeliggjør risiko og avbøtende strategier. Arrangementsplanlegging kan forskyve oppmøtet og redusere toppbelastningen. Tidsbestemt billettbestilling og reservasjoner hjelper deg med å administrere besøksflyten. Lokale leverandører kan vise frem regionalt håndverk og mat i nærheten av stedet. Leverandørsoner støtter entreprenørskap og beriker besøkendes opplevelser. Besøksopplæring om respektfull oppførsel er viktig. Klare atferdskoder opprettholder sikkerhet og dekorum. Forsikringskrav gjenspeiler omfanget av offentlig risiko. Tilstrekkelig forsikring beskytter kommuner og entreprenører. Mediedekning kan forme offentlig oppfatning av attraksjonen. Balansert rapportering fremhever fordeler og legitime bekymringer. Kontroversielle debatter dukker ofte opp rundt prioriteringer og smak. Konstruktiv debatt fører til bedre informerte offentlige valg. Innovative materialer kan redusere energiforbruket for pumper. Drivere med variabel frekvens og effektive motorer reduserer strømforbruket. Solenergi eller fornybare energikilder kan delvis drive installasjoner. Integrering av fornybar energi viser miljøforpliktelse. Besøkende søker ofte minneverdige opplevelser, ikke bare severdigheter. Interaktive funksjoner og historiefortelling utdyper engasjementet. Kulturelle forestillinger i nærheten av fontenen kan berike programmet. Levende kunst tilfører samfunnsverdi og diversifiserer publikum. Lokale skoler kan bruke nettstedet til læringsprosjekter. Studentengasjement fremmer forvaltning og stolthet på plass. Lange køer kan avskrekke noen potensielle besøkende. Hurtigsporingsalternativer og ekspressvisningsområder forbedrer tilgangen. Tydelige nødevakueringsplaner er obligatoriske for store folkemengder. Regelmessige øvelser og opplæring av personale sikrer beredskap. En fontene kan utløse samfunnsdebatt om identitet og fremgang. Åpne fora og gjennomsiktig planlegging bidrar til å forene forskjeller.
Tror du slike store installasjoner verdt investeringen? Når de gifter seg med bærekraft, samfunnsfordel og finanspolitisk forsiktighet, kan de være transformative. Leksjon 2. Hjul og ord. Du må kanskje sykle, eller sykle på et skateboard. Hvilket alternativ synes du mer tiltalende for byreiser? En sykkel gir fart og stabilitet for lengre pendling. Et skateboard gir kompakthet og en morsom, dynamisk følelse. Vurderer du sikkerhet som den viktigste bekymringen når du velger? Sikkerhet må alltid lede vårt valg og forberedelser. Vil verneutstyr redusere risikoen betydelig? Hjelmer, håndleddsbeskyttere og kneputer vil gi viktig beskyttelse. Foretrekker du en elektrisk eller en manuell sykkel? En elektrisk sykkel kan lette bakker og utvide rekkevidden. Endrer motorassistanse lovkrav på noen områder? Mange byer regulerer elektriske sykler med forskjellige regler. Bør elevene øve på balanse før de kjører i trafikken? Balanseøvelser i stillerom vil bygge selvtillit og kontroll. Vil et skateboard kreve forskjellige balanseteknikker? Skateboards krever presis fotplassering og subtile vektskift. Tror du urban infrastruktur støtter ikke biltransport tilstrekkelig? Infrastruktur henger ofte etter økende etterspørsel etter mikrotransport. Kan advokatvirksomhet forbedre kjørefelt og sikker parkering for sykler? Samfunnsengasjement kan akselerere opprettelsen av beskyttede baner. Bekymrer du deg for tyveri når du forlater en sykkel parkert? Robuste låser og sikker parkering reduserer sjansen for tyveri. Er sammenleggbare sykler et godt kompromiss for blandet reise? Sammenleggbare enheter kombinerer mobilitet med bekvemmelighet for offentlig transport. Passer skateboards lett på tog og busser? Mange pendlere bærer kompakte skateboards uten problemer. Vil regelmessig vedlikehold forlenge levetiden til hjul og lagre? Rutinemessige kontroller av dekk, bremser og lagre vil forhindre feil. Bør ryttere lære grunnleggende reparasjonsevner for nødsituasjoner? Enkle ferdigheter som å fikse en leilighet kan spare tid og penger. Anbefaler du formelle leksjoner for nye syklister? Leksjoner fra sertifiserte instruktører kan innpode trygge vaner tidlig. Er gruppeturer gunstige for sosial læring? Gruppeturer tilbyr mentorskap, støtte og delte ruter. Kan det oppstå intens debatt om gjeldmandater for voksne? Gjeldmandater utløser debatter om personlig frihet og folkehelse. Hvordan kan offentlig politikk balansere sikkerhet og autonomi? Politikk bør stole på bevis og respekt for individuelle valg. Synes du hjelmdesign påvirker viljen til å bruke en? Stilige, komfortable hjelmer øker adopsjonen blant ryttere. Bør byer investere i synlig skilting for baner med blandet bruk? Tydelig skilting reduserer konflikter mellom fotgjengere og ryttere. Vil nattkjøring kreve ekstra reflekterende utstyr og lys? Lys, reflekser og klær med høy synlighet er avgjørende etter mørkets frembrudd. Tror du skateboardere møter stigma på delte fortau?
Spenning kan oppstå når offentlige rom fordeles ujevnt. Ville utpekte skøyteområder redusere konflikter og ulykker? Dedikerte skøyteområder kan gi trygge treningsrom og samfunnsnav. Forventer du forsikringsforskjeller mellom sykler og skateboards? Forsikringer kan variere og bør gjennomgås nøye. Bør foreldre diskutere veiregler med unge ryttere før de tillater reise? Klar instruksjon om regler og forventninger vil beskytte unge ryttere. Vil sykkelfelt alltid garantere sikkerhet? Beskyttede baner reduserer risikoen, men krever riktig vedlikehold og design. Tror du teknologi som sensorer kan forbedre sikkerheten til rytteren? Sensorer og smarte hjelmer viser lovende, men erstatter ikke forsiktighet. Bør ryttere ta i bruk defensive rideteknikker i trafikken? Defensiv kjøring forutser farer og reduserer sannsynligheten for kollisjon. Vil værforholdene endre valget mellom sykkel og skateboard? Regn, is og sterk vind påvirker trekkraft og håndtering for begge. Anbefaler du å øve nødstopp og demontering? Å øve kontrollerte stopp og sikker demontering er avgjørende for selvtillit. Er elektriske skateboards gjenstand for de samme kontroversene som e-sykler? Elektriske skateboards reiser lignende spørsmål om hastighet, regulering og sikkerhet. Kan samfunnsprogrammer lære inkluderende ferdigheter for forskjellige elever? Inkluderende programmer kan tilpasse instruksjon for alle aldre og evner. Tror du hjelmlover for barn støttes universelt? Mange er enige om barnehjelmlover, selv om tvister vedvarer om håndhevelse. Vil kartleggingsapper som viser sykkelvennlige ruter hjelpe elevene? Ruteapper kan avsløre roligere gater og tryggere alternativer for trening. Bør ryttere planlegge ruter som minimerer komplekse kryss? Å unngå travle kryss reduserer eksponeringen for risikable manøvrer. Anbefaler du å øve på manøvrering på parkeringsplasser først? Tomme tomter kan tjene som kontrollerte miljøer for ferdighetsutvikling. Vil fellesskapssykkeldelingsprogrammer utvide tilgangen? Sykkeldeler senker barrierer og introduserer flere mennesker til sykling. Bør skateboardutdanning inkludere etikette for delte rom? Etiketteleksjoner oppmuntrer til respektfull interaksjon med fotgjengere. Bekymrer du deg for miljøpåvirkningen av elektriske modeller? Elektriske modeller har miljøavtrykk som fortjener vurdering. Kan ryttere kompensere for påvirkning gjennom bærekraftige valg? Å velge langvarig utstyr og ansvarlig lading bidrar til å redusere påvirkningen. Planlegger du å filme urbane ridedemonstrasjoner for elever? Demonstrasjoner må understreke sikkerhet, tydelig fortelling og pauser for ordforråd. Vil du inkludere trinnvise språksignaler knyttet til handlinger? Å koble ordforråd til bevegelser hjelper forståelse og oppbevaring. Bør kontroverser om tildeling av offentlig plass diskuteres rolig? Konstruktiv dialog gir bedre løsninger enn opphetede argumenter. Har du tenkt å intervjue lokale tjenestemenn om regler? Intervjuer kan tydeliggjøre regler og vise beslutningsprosessen. Vil du presentere både statistiske bevis og personlige historier?
Å kombinere data og fortelling styrker overbevisende kommunikasjon. Kan trendende debatter om mikromobilitet påvirke seertallet? Kontroversielle emner kan øke interessen, men krever balansert behandling. Vil du moderere kommentarer for å opprettholde respektfull diskurs? Moderering forhindrer trakassering og oppmuntrer til gjennomtenkt utveksling. Bør ryttere registrere sine elektriske enheter der det er nødvendig? Overholdelse av registreringsregler unngår bøter og juridiske problemer. Vil du lage nedlastbare sikkerhetssjekklister for abonnenter? Sjekklister gir praktisk støtte og oppmuntrer til beredskap. Syns du by design bør prioritere aktiv transport mer? Prioritering av aktiv transport gir helsemessige, økonomiske og miljømessige fordeler. Vil du fremheve suksesshistorier fra byer som investerte i baner? Case-studier viser målbare forbedringer og inspirerer til endring. Bør konkurransedyktig skateboarding introduseres som et pedagogisk verktøy? Strukturert konkurranse kan lære disiplin, kreativitet og ferdighetsprogresjon. Planlegger du å sammenligne merker og modeller lidenskapelig? Objektive sammenligninger vil hjelpe seerne med å gjøre informerte kjøp. Vil du understreke respektfull veideling med bilister? Gjensidig respekt reduserer fare og fremmer samarbeid på veien. Har du tenkt å oppmuntre til mentorskap mellom erfarne og nye ryttere? Mentorskap akselererer læring og bygger lokale ridesamfunn. Vil du legge vekt på hjelmpassform og riktig stroppjustering? Riktig passform og sikker stropp maksimerer hjelmens effektivitet. Ser du for deg juridiske utfordringer når ulykker skjer på delte veier? Juridiske utfall varierer og avhenger av omstendigheter og lokale lover. Bør ryttere dokumentere hendelser raskt og nøyaktig? Nøyaktig dokumentasjon hjelper til med forsikrings- og juridiske prosesser. Vil du lære raskt ordforråd for å beskrive hendelser og skader? Praktiske setninger muliggjør tydelig kommunikasjon i nødsituasjoner og rapporter. Planlegger du å være vert for live Q&A-økter etter demonstrasjoner? Live Q&A tillater umiddelbar avklaring og fokusert språkpraksis. Vil du oppmuntre seerne til å danne lokale ridesikkerhetsgrupper? Lokale grupper forsterker advokatvirksomhet og forbedrer kollektiv sikkerhet. Tror du at kulturelle holdninger til sykling varierer mye? Holdningene varierer og former infrastruktur, etikette og aksept. Bør pendlere vurdere multimodale kombinasjoner for fleksibel reise? Kombinasjon av gange, transitt og hjul gir effektive, tilpasningsdyktige reiser. Vil du avslutte med en oppfordring om å ri ansvarlig og lære kontinuerlig? Kontinuerlig læring og ansvarlig praksis holder lokalsamfunn tryggere og lykkeligere. Jeg vil demonstrere sikre teknikker, presentere balanserte synspunkter og gå inn for informerte, respektfulle valg. Leksjon 3. Koselige forberedelser og delte rom. Nok for alle? Perfekt! La oss også sette opp noen koselige rom. Hvordan definerer du et koselig hjørne? Myk belysning og komfortable sitteplasser skaper ro. Bør vi ta med tepper og puter? Tepper og puter gjør området innbydende og varmt.
Vil et lavt bord oppmuntre til delte snacks og spill? Et lavt bord fremmer intimitet og enkel interaksjon. Foretrekker du stearinlys eller varme lamper for atmosfære? Varme lamper er tryggere og gir jevn belysning. Bør vi ordne sitteplasser i en sirkel for samtale? En sirkel oppmuntrer til øyekontakt og delt dialog. Vil myk bakgrunnsmusikk forbedre stemningen? Skånsom musikk kan støtte avslappning og fokus. Bør spillelister inneholde varierte sjangre og tempo? Varierte spillelister tilfredsstiller forskjellige smaker i en gruppe. Vil du skape en rolig zone for lesing og refleksjon? En stille zone respekterer de som søker ensomhet og ro. Tror du å dele plass balanserer sosiale og private behov? Gjennomtenkt inndeling støtter både fellesskap og individuell hvile. Bør snackstasjonen være atskilt fra sittegruppen? Separasjon reduserer rot og bevarer rene sitteplasser. Vil tydelig merking av snacks hjelpe de med allergi? Etiketter beskytter helsen og viser hensyn til andre. Bør vi tilby gjenbrukbare retter for å kutte avfall? Gjenbrukbare retter stemmer overens med bærekraft og renslighet. Vil omgivende dufter påvirke komfort og appetitt? Milde, naturlige dufter kan forbedre komforten uten å overvelde. Bør vi unngå sterke dufter av følsomhetsgrunner? Å unngå sterke dufter respekterer de med følsomhet og astma. Foreslår du temakvelder for å øke spenningen? Temaer vekker fantasi og gir struktur til interaksjoner. Kan kontroversielle temaer risikere å fremmedgjøre noen gjester? Kontroversielle temaer krever nøye innramming og samtykke. Bør noen debattemner presenteres med balansert kontekst? Balansert kontekst fremmer konstruktiv dialog fremfor konflikt. Vil grunnregler for diskusjon redusere opptrapping? Regler om lytting og respekt opprettholder et trygt rom. Bør vi invitere alle til å foreslå emner på forhånd? Forhåndsforslag tillater forberedelse og rettferdig stemme. Vil matvalg gjenspeile kulturelt mangfold? Diverse mat hedrer forskjellige bakgrunner og utvider smak. Bør gjestene oppfordres til å forklare rettene sine kort? Forklaringer gir kulturell innsikt og vokabularpraksis. Vil interaktive aktiviteter fremme språkopplæring? Aktiviteter med rollespill og historiefortelling øker praktiske ferdigheter. Bør vi inkludere korte språkmeldinger på hver stasjon? Spørsmål vil veilede elevene og stimulere samtalen naturlig. Vil milde konkurranser øke engasjement og hype? Vennlige konkurranser kan motivere, men må forbli inkluderende. Bør premier legge vekt på læring fremfor materiell gevinst? Læringsbaserte premier belønner fremgang og langsiktig verdi. Vil innredningen gjenspeile komfort og enkel eleganse? Enkel eleganse skaper ro og unngår sensorisk overbelastning. Bør sittehøyder imøtekomme alle aldre og evner? Tilgjengelighet sikrer at hver gjest føler seg velkommen og støtte. Vil myke tepper og sklisikre matter forbedre sikkerheten?
Sikkerhetstiltak reduserer ulykker og øker tilliten. Bør belysningen være justerbar for varierte aktiviteter? Justerbar belysning passer til lesing, spill og uformell chat. Vil vi inkludere en liten stasjon for lading av enheter diskret? En diskret ladestasjon oppfyller praktiske behov uten distraksjon. Bør vi designe et fotohjørne for minner og promotering? Et smakfullt fotohjørne kan dokumentere hendelser og tiltrekke seere. Vil samtykke være nødvendig før du fotograferer gjester? Samtykke er viktig for å beskytte personvern og tillit. Bør vi sette grenser for livestreaming eller opptak? Grenser respekterer personvernet og opprettholder en behagelig atmosfære. Vil husreglene bli lagt ut tydelig og høflig? Klare regler reduserer misforståelser og fremmer respekt. Bør vi planlegge et innbydende manus for nyankomne? Et kort skript hjelper verter med å hilse gjestene varmt og effektivt. Vil introduksjoner inneholde enkle språkmeldinger? Spørsmål hjelper elevene med å øve på introduksjoner og småprat. Bør vi tilby navnelapper med fonetiske signaler? Fonetiske navnelapper letter uttalen og bygger selvtillit. Vil vi forberede en mild isbryter for å starte samtaler? Isbrytere reduserer plagsomhet og skaper umiddelbar rapport. Bør vi unngå å polarisere politiske eller religiøse temaer i utgangspunktet? Å unngå polariserende emner med det første bevarer harmoni og komfort. Vil vi tilby valgfrie diskusjonskort for dypere debatt? Valgfrie kort lar villige deltakere engasjere seg omtenksomt. Bør konflikter formidles av en nøytral tilrettelegger? En nøytral tilrettelegger kan veilede respektfull oppløsning og klarhet. Vil vi trene tilretteleggere i aktiv lytting og omskrivning? Opplæring sikrer rettferdig håndtering av ulike synspunkter. Bør vi oppmuntre til reflekterende svinger i stedet for avbrudd? Turntaking verdsetter hver stemme og modellerer høflig diskurs. Vil vi sette en tidsbegrensning for opphetede emner? Tidsbegrensninger forhindrer utmattelse og tillater balansert leting. Bør vi inkludere et avslapningshjørne for sansepauser? Stille hjørner gir nødvendige pauser for overveldede gjester. Vil vi gi enkle guider for oppmerksom pust? Pusteguider kan berolige følelser og fokusere oppmerksomheten på nytt. Bør vi sirkulere et tilbakemeldingsskjema etter hendelser? Tilbakemeldinger hjelper til med å avgrense fremtidige samlinger og respekterer deltagernes stemme. Vil tilbakemeldinger være anonyme for å oppmuntre til ærlighet? Anonym tilbakemelding inviterer til oppriktige forslag og sikkerhet. Bør vi feire små godhetshandlinger observert under arrangementet? Anerkjennelse oppmuntrer til en kultur av omsorg og gjensidig respekt. Vil vi planlegge et kort avslutningsritual for å ende på en positiv tone? Et avsluttende ritual skaper avslutning og delt minne for deltakerne. Bør ritualet inneholde korte refleksjoner og verdsettelser? Refleksjoner konsoliderer læring og styrker fellesskapsbånd. Vil vi dele et kortfattet sammendrag av viktige språkfraser som brukes? Et sammendrag hjelper oppbevaring og støtter fortsatt praksis hjemme.
Bør ressurser gis til videre studier etter samlingen? Ressurser gjør det mulig for elevene å fortsette vekst og utforskning. Vil vi invitere forslag til fremtidige koselige temaer og emner? Invitasjoner til innspill sikrer at plassen forblir responsiv og inkluderende. Bør vi sørge for at hver gjest går og føler seg hørt og verdsatt? Å sikre verdighet og verdi for alle gjester må være vår prioritet. Jeg vil fullføre oppsettet, utarbeide reglene og koordinere komfort og sikkerhet.